Noen baklange. Er det minnet? Å! Det var en til som kom opp der, men han glitcha, tror jeg. Jeg tror han løpte ned igjen. Pep! Etter trappa. Jævlig bra. Rektor gilla. Han klatrer tilbake til kameraten. Ja. Han neder. Oh! Drep den før han plukker opp kameraten sin. Det er høyre oppe på hillen. Høyre på toppen av hillen. Han laser ned. Åh, han vet ikke at du er der. Kjør på. Hadde han vist at du var der, hadde han ikke sittet sånn. Har han ikke hjelm på seg? Ja, men jeg så han har ikke hjelm han heller. Tror jeg. Ja, prøvd han. Gå på venstre siden. Han har en kamera. Nei, han døde i momentant, han. Du må inn i sirkelen, da. Prøv å pushe opp de her nå, for hvis han døde i momentant, så er jo ikke han noen på laget hennes. Du sa det. Ja da! Nydelig.